Have you ever met Miss Lindy? She's a gal with the bright red hair. Now she stands out from all the rest. You'd know her anywhere. Well, she's mine. Yeah, she's mine. Fuck! Og så skulle den være lun, men ikke for ende. Ja, og så skulle du droppe fløten i tillegg. Han vil altså ha lun kake oppå is, uten fløte. Ja, og uten at den renner. Jeg ble litt usikker. Bytt ut isen med sorbet. Hva tror du om det? Sånn karamellsaus, fikser det, eller? Bærekraftig landbruk, ja. Store og svære ord, men det er egentlig ganske enkelt. Det å etterlate denne gården i bedre stand til neste generasjon. Det å sørge for at denne gården blir smartere, mer lønnsom og tilpasset til klimaforandringen. Og passe på at både jorda og dyrene har det bra. Ja, sist men ikke minst, så må jo han gjøre det samme når han en dag tar over denne gården. Men da sitter vel mest på verandaen og kjører med robot, ikke sant? Feit fisk gir mye omega-3. Men visste du at denne gir nok omega-3 for en hel dag? I vanlig tran er oppimot 30% av innholdet omega-3. I vanlige høykonsentrerte kapsler er rundt 60% av innholdet omega-3. I pure omega så er over 95% av innholdet omega-3. Du klarer litt til, sant? Sant? Nå har vi latt. Toros smaksrike base handler om at vi har stått lenge over gryten for at du skal slippe. Her er for eksempel basen til en helt perfekt bernese. Det eneste du trenger å gjøre er å tilsette vann og melk, og så rører du inn litt smør på slutten. Bon appétit! Sirkulær økonomi. Det er et fancy ord. Det er ikke så vanskelig. Ta det gulrøtten, for eksempel. Da får ikke jeg selt, bare for at de er litt sånn krokatt og skjev. Det koster dem jo ikke for det. Da gir de jo heller to dagros her. Så spiser hun dem, og så lager hun gjødsel. Og den gjødsela, den bruker jo jeg når jeg dyrker nye gulrøtter. Så drar hun dagros. Og det er det som er sirkulær økonomi. Heng du med?
Vi har stått lenge over grytene, slik at du skal slippe. Ta i stup om et kvarter! Med nyheten Toros smaksrike baser lager du god, hjemmelaget mat helt enkelt. Ja, da var det biljettkontroll. Bare vänta lite. Nej, jag måste ha biljetten nu, förstår du. En minut bara. Jaha, nu spelar bingo, ja. Ja! Men där satt den! Registrera dig nu och välj din välkomstgåva. Bingo.com. Mer skoj tillsammans. Fet fisk ger en mye omega-3. Men visste du att den här ger en nok omega-3 för en hel dag? I vanlig tran så är upp mot 30% av innehållet omega-3. I vanliga högkoncentrerade kapslar är runt 60% av innehållet omega-3. Men det jag ville fortælle dere, det var att i pur omega så är över 95% av innehållet omega-3.